Og vi skal videre til neste kategori. Og den ikke langt unna. Prisen tildeles for særlig kunstnerisk virksomhet, særlig kunstnerisk innsats. Og den går i år til deg. Er det riktig? Ja! Nei! Jo! Det aner jeg ikke om. Kriteriene for prisen for særlig kunstnerisk innsats åpne. Det offentliggjøres ingen nominerte. Prisen kunngjøres først på tildelingsdagen. Med årets tildeling ønsker juryen å hedre en kunstner for dennes særpregede scenekunstneriske prosjekt, som gjennomført med konsekvens i en form som blitt utviklet til det som nærmest må kalles en personlig sjanger. Med inspirasjon fra blant annet en av det 20. århundrets store dramatikere, og med et særlig fokus på teatrets auditive potensiale, har prisvinneren kombinert kunstnerisk nyskapning med politisk engasjement, slik det tydelig dokumentert i denne sesongens markante arbeid 03-08-38. En scenisk og auditiv utforskning av de tre timene da den politiske terroren kom til Norge. Prisen for særlig kunstnerisk innsats går i år til Tore Vagn Lid for kunstnerisk ledelse av prosjektet 03-08-38 «Tilstander av unntak». Transitteater i Bergen i samarbeid med det vestnorske teatret og Vega Scene. Den er din. Den din, og du skal få avdukke den forsiktig selv. Du kan løfte så vidt. Skal løfte så vidt her borte? Ja, du kan løfte den helt av. Så tenner forsiktig ned. Dette her kommer en ja, men så enestående. Det var gøy. Hva synes du om dette? Ja, dette ble jeg oppriktig rørt over. Jeg blir veldig glad for det. Jeg ble litt beveget selv, ja. Ja, det var, nei, den setter jeg veldig, veldig pris på. Det, kan du si noe om hvorfor du setter veldig pris på den? Jeg tror kanskje, vet du hva? Jeg tror kanskje at det handler om at kanskje jeg bare håper at en sånn pris kanskje sier noe om at teater kan handle om noe mer enn teater. Og at den setter pris på eksperimentviljen. Og et par ord til slutt nå om teatrets fortrinn. Ja. Altså, jeg tror nå det jo litt, siden jeg på en måte gjennomførte nesten en slags online-premiere, og det rart å tenke på at det var i 2000, altså det var i fjor liksom, men og koronaen var ikke slått inn. Disse forprosjektene som nesten bare var digitale da. Men jeg tror likevel at teatret har jeg har alltid sett på teatret som et helt særegent rom for å gjøre erfaringer, og kritiske erfaringer. Og et rom som utvider muligheten til å komponere kunstnerisk. Og det tror jeg at akkurat dette prosjektet et eksempel på. Altså at det et rom som bare ber om både å være et seminar, å være en konsert, å være et dramatisk stoff, der skuespillere kan komme inn, der mennesker som ikke er skuespillere kan komme inn, der lyset kan få lov å være med. Altså et slags gedigent rom av dramaturgiske muligheter. Da. Det gjør at det skiller seg fra avhandlingen, det skiller seg fra journalistens radius, det skiller seg fra akademikernes vanlige hverdag, eller lærerens hverdag, og politikernes hverdag. Men det gir muligheten til å gjøre ting som man ikke kan gjøre noen andre steder. Det gjelder bare å være våken for de mulighetene. Tore Vagn Lid, gratulerer med dobbelt hedda. Ja, tusen takk igjen, og takk til de andre som ligger bak dette. Jeg alene i studio nå, men ja.